Det startet med stort entreprenørskap i 1893, da grunnla Richard Hvitt ruta som bandt sammen mennesker og lokalsamfunn på en værharde og tøffe strekninger mellom Trondheim og Hammerfest. Senere ble det Bergen og Kirkenes, og for veldig mange nordmenn er Hurtigruten fortsatt kun kystruten, minutt for minutt og nasjonalromantikk. Men Hurtigruten er i dag mye mer enn bare norskekysten. De siste årene har vi vokst forbi alle konkurrentene våre og blitt verdensledende på ekspedisjonskryss. Vi er størst i Arktis, på Svalbard og på norskekysten. Vi seiler i Karibien, i Alaska og i Nordvestpassasjen. Og i 2021 så vil 95% av inntektene våre komme fra utlandet. Og ambisjonene våre er mye større, for frem mot 2025 så skal vi ekspandere over hele verden, som gjennom Nordøstpassasjen, til Galapagos og til Asia og Australia. Men samtidig som vi har gjennomført store endringer og har store ambisjoner, så står vi foran vår tids største utfordring, klimakrisa. Og krus, det er en av verdens mest forurensende industrier. Og det er stort rom for vekst i reiselivet, men masseturismen og cruiseturismen, sånn som vi ser den utvikle seg i dag, også i Norge, den er ikke bærekraftig på sikt. Reguleringene og lovene, de er ikke streng nok. Næringen er ikke nok fremoverlent. Det er et kjempeproblem. Men det gir også store muligheter for de selskapene som er klare til å handle. Og Hurtigruten handler. Vi er og skal være det mest bærekraftige cruiseselskapet i verden. Vi skal sette standarden. Vi investerer milliarder i ny teknologi og innovasjon i Norge. Hurtigruten skal seile utslippsfritt. Derfor bygger vi verdens første hybriddrevne cruiseskip med batterier på Kleven Verft i Ulsteinvik i Norge. Og vi er i gang med å bygge om den eksisterende flåta vår til å gå på batterier og gass. Vi er de første i cruisenæringen som har forpliktet oss til å bruke biogass, verdens grønneste drivstoff, produsert på norske avfallsstoffer. Eller som verdenspressen sier, Hurtigruten skal seile på rotten fish. Betyr det noe for miljøet? Ja! Utslippene fra et stort cruiseskip i ett døgn kan tilsvare utslippet fra 1 million biler. Men vi nøyer oss ikke med å kutte utslipp til luft. Gjør vi ikke noe drastisk, så vil det være mer plast enn fisk i havet i 2050. Hurtigruten var derfor det første store reiselivsselskapet i verden som kutta ut all engangsplast. Ingen sugerør, bestikk, kopper, poser, tannpirkere eller forklær i plast. 30 tonn plast spart hvert år. Hurtigruten er norsk. Men for å lykkes med å erobre verden så har vi måttet tenke på en måte som er ganske unorsk. Vi har turt å tenke stort og globalt, og vi har turt å si det høyt. Som en norsk merkevare, som ikke er en råvare, så er det knalltøft å slå igjennom i det internasjonale markedet. Å skille seg ut, og bygge distribusjon, og true med navnet Hurtigruten. Det er ikke bare en fordel. Men når vi kombinerer ambisjonene våre med handlingsevne, historien våre, norske verdier og samfunnsansvar, så har det en enorm gjennomslagskraft. Fra å tenke lokalt og nasjonalt noen få år tilbake, tenker vi nå globalt i alt vi gjør. Vi har endret tankemønster fra å skulle være et fergeselskap for norskekysten til at vi skal erobre USA og Kina. Og for å få til det så trenger vi de beste folkene i hele verden. Der ligger det en stor oppgave for Norge. Skal vi virkelig hevde oss internasjonalt, må vi erkjenne at vi trenger kompetanse utenifra. Og det må bli mer attraktivt å flytte til Norge. Mitt viktigste bidrag til Hurtigruten er at jeg slipper løs de villeste ambisjonene. Hos oss ikke bare tillater vi folk å tenke stort, men vi forventer og forlanger det, og så investerer vi helhjertet i ideer og innovasjon som kommer fra organisasjonen. Sånn skaper vi unike produkter og verdens grønneste cruiseflåte. Vi har seilt i sårbare farvann i mer enn 125 år. Vi har sett miljøutfordringene påvirke områdene vi elsker. Det har ført til et enormt engasjement i hele Hurtigruten for å revolusjonere oss på bærekraft. Plastkuttet ble drevet fram av engasjerte ansatte, som på nært hold har sett hvordan dette massive problemet vokser i verdenshavene våre. I Norge så lever vi av og med havet. Plastutfordringen er en utfordring som berører oss alle.
Derfor vil jeg, sammen med en av verdens fremste miljøorganisasjoner, WWF, oppfordre alle. Kutt all unødvendig engangsplass I selskapet ditt. Gjør det nå, ikke når EU eller regjeringen har vedtatt det. Jeg snakket med Nordic Choice tidligere I dag. De blir med på plastafetten. De kutter nå engangsplassen I alle sine hoteller. Utrolig bra, Petter og Torger. Bli med, la oss bli best I verden på fjerning av engangsplast. Vi lærte oss hjemmemarkedet. Vi har turt å endre oss. Vi har turt å tenke globalt. Vi har turt både å være norsk og tenke store tanker. Vi har turt å investere. Men aller viktigst, vi har turt å ta vår tids aller største utfordring og gjort den til både visjon og misjon. Sånn erobrer vi verden bærekraftig.